Noen ganger stopper alt opp. Det blir tomt. Det blir trist. Slik er det nå når Trond Andersen gått bort 59 år gammel. Han hadde en væremåte og et smil som var veldig lett å like. Folk følte seg vel rundt Trond. Lun, snill, en glad gutt. Fagmann, og selvsagt en familiemann for de aller nærmeste som tankene går til nå. Kallenavnet fikk han fra hesten Bullseye, som han tidlig i sin karriere var oppasser for. Senere har han bygget en betydelig karriere som travtrener, og han var trenersjampion i årene 2003-2011. Han har hatt en rekke topphester gjennom årene på den store stallen i vakre Vestre Ådal, og av de aller fleste regnes Jaraboko og Titanic som de to største. Her i bakken i Vestre Ådal har Trond trent hesten i en årrekke, og han sa selv at han elsket livet her. Trivdes nær naturen, nær hestene, selv om han opprinnelig var en hovedstadsmann. Han ville trene hest i løypene rundt gården til han ble 90, minst. Slik ble det dessverre ikke. Det kjennes rart at mannen som ga sånn liv til folk rundt seg, en som preget omgivelsene med sitt smil, med sitt humør, nå er borte. For mange av oss hadde vi gleden av å bli kjent med Trond og hans team sammen med Jaraboko, stjernetraveren som oppfylte drømmer, og som på mange måter satte stallen og Trav-Norge tilbake på det internasjonale kartet. Trond har i en årrekke hatt en av Norges største staller, gjerne med over 100 firbente, i de flotte omgivelsene på tradisjonsrike Bergsund gård, hvor kona Line alltid har holdt orden og styr på det meste, mens Trond har kunnet dyrke livet med hestene som han var så glad i. De senere årene har Trond hatt et godt samarbeid med Christian Malmin, og det var lett å se at de to trivdes sammen og utfylte hverandre. Familie, venner og nære kolleger har den siste tiden visst at kampen mot kreften ville bli svært tøff. Trolig for tøff, selv for en som elsket livet han levde og ville kjempe for å være med oss i mange år til. Heldigvis var hestene fortsatt med på å gi Trond livsglede også den siste tiden. Han ville gjerne hjem, til familien, til stallen, til hestene, og vi vet han gledet seg over de sportslige prestasjonene, også når han var syk. Som da Hikko de Pooh, litt overraskende, vant Ulf Thoresen Grand International 11. juli i år. Bare en måned senere ebbet livet ut for en stor travtrener, og Trav-Norge gråter. Det gjør vi også. Det har vært en glede å kjenne deg. Likevel går først og fremst tankene til kona Line og sønnene Johan og Christian. Takk for smilene, takk for latteren, din godhet og din kjærlighet til hestene. Vi kommer til å savne deg.